Unn deg selv personlig luksus og velvære. Renates Dagspa tilbyr velgjørende hud- og fotpleie, massasje, ansikts- og kroppsbehandlinger. I en stadig mer stressende hverdag blir behovet for avkobling større. Gi deg selv den beste gave. Ta et avbrekk fra hverdagens kjas og mas med en avslappende og velgjørende behandling, gjerne sammen med en god venninne. Så, skru av bryteren og glem tiden for en stund. Hos oss slapper du av i kropp og sjel, samtidig som du blir stelt med av profesjonelle, hyggelige behandlere. Renates Dagspa. Velvære og luksus for deg.